Folk kan være som de er. Jeg jobber for festivalen. Kan du si sånn, Tons of Rock? Tons of Rock. Tons of Rock. Kan du si sånn, yeah, Aske Farvandel, vi støtter Tons of Rock festivalen 2019. We are making like a promo video for the festival. Aske Farvandel, rock man. Yeah! Woohoo! MX2, rock on. Ingen, vi tar den I veska din. You should let me love. Du drikker det alle andre drikker. Du mixer alle andre mixer og filmer man gjerne regler om hvordan man skal lage en drink. Så stikker du av når det kommer rom og cola. Det der. Damn. God damn, what a rush. Men du må jo ha hummus på kebaben, for faen. Det ut. Galskap. Au. Hei. Jeg har jo vært på festival denne uka her, eller jeg jo på festival denne uka her. Ja. Tons of Rock heter festivalen. Ok, jaha. Så det med masse sånne logoer. Ja, har du malt alt det? Ja. Å, herregud. Og så der du kjenner de her, ikke sant? Ja. De har du sett før. Ja da, sett og sett. Ja. Jeg så de live I går, jeg. Ja. De jo ganske gamle. Det sånn rockband, det. Det sånn rockband, ja. Ja.
gammeldags rockeben. Skal du gjøre innbrudd, eller? Ja, ja. Yes. Vet du hvem jeg skal se i dag, da? Jeg skal se Slayer. Ja, er det full slag? Ja, å, ja. Nå begynner det. Helt riktig. Men ja. Det er jo sånne MacGyver, eller hva det gjør for noe. MacGyver? Ja. Ja, det er noe litt annet. Ja, men de filmer det, de vises nå, da tenker jeg alltid på deg. Og ja, at MacGyver går på TV. Og vet du hva jeg fant? Det er en liten lommeknipp. Ja. Med alle fasilitetene. Ja, snakk om MacGyver da. Dette er sånn som MacGyver bruker. Sier du det? Ja. Hvis du trekker den inn på et belte, så ja. Kan du ha den her. Altså, det her er egentlig mamma sin gamle kniv der. Det er mamma sin gamle kniv. Mm. Og den kan ikke bli stjålet på en måte, for de henger fast her, ikke sant? Ja, da må du stjæle meg også. Vil smile og ikke jobbe så mye. Ja, det skal jeg. Ha det. Hei. Ha det bra! Skal du være med opp, eller, Ugl? Takk for tilbudet, men nei. Skål da, Paul, som faktisk har en musikksmak. Skål da, Paul. Jeg er ferdig med deg. Det var nydelig vei i dag også. Jeg tror det. Jeg måtte kjøpe meg en sånn solkrem i sted. Solkrem er dyrt, da. 400 kroner. På 400 milliliter, ikke en halv liter engang. Sånn luksus var det? Nei, det er biz. Biz er den vanligste. Det er business, vet du. Men er det en pizbuin? Nei, biz. Det er sånn der lyspære-konspirasjon. Ja. Solkrembransjen går sammen om å ha prisene høyt. men Halvor, ja? Hva mener du med sånn... Men Halvor, hva mente du med lyspære? Rett over deg selv. Nei, men... Du begynte å bli produksjonsskadet. Du rettet deg selv da det kom bråk i bildet. Ja. I lyden. Jeg har skrudd av lyden og sånn. Men Halvor? Ja. Hva mente du med lyspærekonspirasjon? At lyspærer egentlig kan være evig. Ja. Ikke evig kanskje, men i hvert fall i mange, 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 ja. Mange år. Men så de lager dem med feil sånn at de går tom, for hvis ikke så selger de jo. Det er ingen som kjøper dem. Ja, men de må jo selge lyspærer. Hva er det diggeste med festivalene på? Man kan kaste søppel på bakken liksom. Det er ikke en ting på festivaler. De har søppelkasser. De var fulle da. Du kaster dem liksom statement også. Nå lager eksplosjon. Hvor kjøp skal jeg gå da? Men nå gjør vi deg. Gjør meg. Gutter, jeg kødder ikke. Jeg har aldri vært i Paris-jul før. Herregud, det var sykt. Har du vært i Paris-jul før? Seth, alle har vært i Paris-jul før. Nå, jeg må kaste opp. Oi, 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 oi! Oi! Wow! Yes! Det var Elvis. What? Det er ødelagt. Det er feil. Se på de da. De er mye høyere. Åh, shit! Åh, vi ser Mjøsa. Det har vært nød, det har vært. Åh, vi kan se alle de som har, da. Tons of kak. Ja, det er tons of kak. Perfekt. Er det meningen at skruene ikke sitter ordentlig i? Er det en greie? Det er en dårlig følelse. Fin skygge. Ja, jeg liker det. Estetisk vakkert. Ja, estetikk. Ja, jeg har peiling på sånt. Jeg har tons of kak, ass. Mr. Bomba, stikker Mr. Bova, stikker Mr. Lova, lova, bom, bom, bom. Yeah.
Du likte det. Vi kjøper birra. Birra. Birra er birra. Han har drømt. Nei, bil er bil. Du kan jo morsealfabetet. Morsje. Morsomalfabetet. En prikk. To prikk. S. O. Det blir ikke bedre uten en fernet. Du liser kukk. Jeg kommer til å skylle på alle andre. Jeg er ferdig. Ingen er fullt med det her. Du har en av hver sokk. Nå kan jeg prøve den. Jeg kan prøve den. Oi, oi, oi. Jeg bor her nå, skal på tur. Halla, jeg går tur her nå. Det er fint. Skal du ta med deg et kokio? Jeg må ha niste. Egentlig, jeg skal gjøre kokio-spons i sommer. Jeg trenger ikke noe proteinshake, jeg. Nei, vi skal ta en liten tur rundt Sognsvann min. Jobber du her, eller er det? Oi da. Ja? Oi. Hvor godt, hvor deilig. Er det en ting jeg blir ordentlig forbannet over, så er det pappesugerør. Pappesugerør? McDonalds. Den er jo så tørr å bli våt, jo. Jeg kødda forresten. Men jeg får litt frysninger av å tygge på papp. Ja, det er greit nok. Men jeg kan godt få frysninger av å tygge på papp hvis skilpadden slipper å få plastikken opp i nesa. Opp i nesa. Det er det som skjer. Visste du at 90% av alle sugerøy i verden havner opp i nesa på skilpadda? Ja. Tenk litt på det neste gang du skal drikke milkshake. Nå kommer vi hjem til slågen. Jeg skal skrulles! Gjennomsiktig, vet du. Det er deilig da, Egil. Det er så godt, Tante. Ja, jeg kjenner mora di, jeg. Jeg putter brillene mine i lomma på nye jakka mi, men lomma på nye jakka mi er ikke en lomme. Så de er ikke der lenger. De er borte. Ja, de er borte, så nå må vi gå tilbake samme vei for å se om vi finner dem. Nei. Det var litt kjedelig. Jeg aner ikke om de brillene er dyre eller ikke, for jeg er ikke helt sikker på hvor de kommer fra. Jeg har egentlig bare bøffet de av Mila. Mila har jo sagt at jeg ser jævlig støgg ut med de brillene der. Har hun? Ja. Hun sa de brillene ser jævlig støgg ut med. Egentlig, jeg må se på noe. Nå må jeg kjøpe ny. Nye. Ja, og det er ikke noe vits å bare kjøpe briller, for da når du først bestiller noe, må du fylle opp handlekurven. Ja, for å få gratis frakt. Ja, og for ikke så blir det miljømessig hensyn. Ja, det er sant. Og fraktelig. Det er bedre å bestille jævlig mye på en gang. Ja. Nydelig. Det er bare... Ja, det er om vi gjør. Om da. Vi er liksom litt sånn som Pia og Guro. Vi ser hverandre hver dag. Det stemmer. Hei, ha det. Ha det.